Da har vi nesten kommet til veis ende. Det vi skulle finne var optimale L-stjerne og K-stjerne, som ga oss flest mulig antall pizzaer i produksjon. Så vi fant altså problemet med maksimer produksjon B ganger L i alfa ganger K i beta med hensyn på innsatsfaktorene L og K, slik at budsjettligningen er oppfylt. Vi fant ved hjelp av bruke budsjettligninger, redusere problemet til en variabel, nemlig L, deretter deriverte vi, satt lik null og løste ligninger og fant at L stjerne var totalt sett 16.000. Deretter brukte vi budsjettligninger tilbake igjen og regnet ut K stjerne som var 24.000. Det vi skal gjøre nå til slutt er jo rett og slett å finne den optimale antallet pizzaer vi kan få utifra budsjettet vårt. Så P-stjerne er da lik B ganger L-stjerne opphøyd i alfa ganger K-stjerne opphøyd i beta. Så det er ikke noe spesielt vanskelig her. Så skal vi da sette inn for B, L og K. Og da får vi at B det var 2000, L er 16.000 opphøyd i alfa, som er da 0,4, gange 24.000 opphøyd i beta, som er 0,6. Hvis dere setter dette her inn i kalkis, så får dere ca. 40,8 mil grandioser. Da smiler vi, for da har vi fått flest mulig grandisa med de gitte innsatsfaktorene vi har mulighet på, nemlig i budsjettet. Så da er problemet løst.